sammen. Jeg og du og vi to seilte i en tresko ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe der. Hallo! Hallo, velkommen tilbake. Vi skal til fremtiden. Langt inn i fremtiden? Det føles sånn når du ser det her. Ooh. We're going back. Back to the future. Come on, Morty. Must never put a coconut in a microwave. It has disastrous consequences. Sånn, fremtiden. Nei, det ser som en fabrikkaktiv fremtid. Ja. Enten så er det hamnet i verden til Sonic the Hedgehog. Wow. Sånn, ja. Ok, greit. Boom. Boom. Ja, men hva slags fremtid er dette? Nei, det er et godt spørsmål. 2000 og noe. Like Megaman som foregår i år, er det sånn 20XX. Det er sånn på et eller annet tidspunkt de neste 100 årene, men vi vil ikke gå mer inn på det enn det, liksom. Nei, nei. Corp. En Corp. Ja, ja, ok. Selvfølgelig. Conquering time and space. Men det ikke jeg da skjønner, hvis du har da avgjørende til all denne fremtidsteknologien, hvorfor tar du ikke meg og den tilbake igjen i tiden? Fare ved verden? I don't know. Ingen her som levde for 1000 år siden kan stå imot en liten skadron av moderne soldater. Eller roboter. Jeg vet ikke. Hva er hun nå? Hva er på dagen? Jeg bare gjør ting. Ja. Don't think, just kill. Jeg begynte å lure på om du ikke hadde et speilbilde. Jo, det har jeg. Så du ikke med det samme? Ah, så kult. Det hadde vært dårlig gjennomført hvis jeg ikke hadde det. Ja. I Hollow Knight, ja, så er det enkle sånne ganger så har du sånn speilbilder der i vannet under deg. Selv når det er sånn syre lavavann. Og iblant så må du gå helt over på skjermen når du ikke kan se deg selv, for det er ting som henger i framgrunnen. Mm. Men når det syre vannet stiger, så kan du se refleksjonen din i det, så du må liksom spille ut fra refleksjonen din. Og det er litt kult. Det er sant. Åh. Det der er litt av en mine greie, altså. Ja, den punkterer deg. Spidder deg ihjel. Ja, men hvorfor ikke bygge noe sånt? Fordi en vanlig landmine, ikke sant? Sånn, den dreper, den springer en gang. Mm-hmm. Boom! Og så er den borte. En sånn pigmine kan da springe evig, i teorien. Bare pigger ut, pigger inn igjen. Så kan den ligge der og vente på neste person kommer forbi. Det er jo et mye bedre konsept enn eksplosiv mine. Det er sant. Plus en eksplosjon, det er sånn bang, og så er du død, det er sikkert ikke sikkert, men det blir spillet av masse sånne pigger. Det høres ut som en grusom måte å dø på. Eller bli alvorlig skadet på. Hvis den da programmerte å bare ta deg knehøyde, liksom. Fordi en død soldat er en død soldat, den kan du forlate. Ja. Men en som ikke kan gå, som du må bære med deg, stanser to stykker. Mm-hmm. En som må bære, minst, og den som er skadet. Så det er alltid bedre å skade fienden enn å drepe dem. Mm. You think like a bastard. You think like a warrior. Ja, det... ja. Det er som om du skal flytte pappa for deg på seg at to menn jobber for tre. Så har du med deg en person som hjelper deg, så får du gjort jobben nesten tre ganger så fort som du ville gjort hvis du bare var alene. Mm. Det samme er jo i krig, ikke sant? Bare mot opp. Spinning! Ja, spinning er effektivt, altså. Både for forbedringer og for crash. Se for deg, en alternativ virkelighet er Charlie Sheen var treningsnarkoman og ikke vanlig narkoman. Ja. I got tiger blood in my veins! Spinning! Selv om jeg ikke liker Charlie Sheen, så er det jo moro å tulle med han. Ja. Altså, jeg ser ikke frem at jeg og Charlie Sheen hadde vært beste venner, men... Jeg tror vi hadde vært... Tror vi hadde unngått han for enhver pris, jeg faktisk. Prøvde å ha så lite med han som mulig å gjøre. Kanskje.
Jeg tror ikke det hadde funket, altså. Han er alt for kjekk han for alle damene. Det har bare blitt alt for sjalu. Vi kunne aldri vært venn med han. Ja. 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 Jeez. Wow. No. Det var et skummelt kropp, for å være ærlig. Ja. Jeg liker denne spinnegreia det, altså. Ja, jeg også. Aerial superiority! Åja. Kan du ikke bedre enn det? Hva faen, hva greia der? Feiging! Så bare blir han nede, så hopper han kanskje ikke på. Åh, nei! Oh, my neck. I can't move. I'm dead. No. I'm dead. Og døv! Det er vi! Jeg er døv! Det er ingenting som stanser Crash, han er jo et monster. Det er som en søt, dum versjon av hulken. Mm-hmm. Dummere versjon av hulken. En Crash! Smash! Hehehe, ikke sant? Tomb Raider! Tomb Raider! Tomb Raider! Lurer på hva det er en referanse til? sikkert noen Star Wars-greier. Ja, jeg tror det er Star Wars, altså. Ja. Crash, I am your father. Crash spins in reply. Vent da. Her stiger vannet. Og Crash liker jo ikke vann. Nei. Og så går den ned igjen. Stemmer. What the... Daniel Dupsko. Ja. Hyggelig kar det. Liker du flaskene med deg, man? Mhm, det gjør han. Så ikke lærte å svømme, Crash. Han kan det jo i undervannslevelene. Ja. Litt merkelig det der. Ja, det her synes jeg ikke gir mening i det hele tatt. Samme med Mario. Ja. Det er nesten som om de bare gir deg et kunstig hinder som egentlig ikke blir stanset. Men det var vel sånn... Gamle spill så kan de ikke svømme. Sånn er det bare. Det kunne de minste gjort etter syre eller noe, da. Ja, sånn som i Spyro. Der er det jo lava og syre i stedet for vann. Men igjen, han er en drage, så det er ikke... Nei, jeg skal ikke gjøre det der. Stem. Spørs ikke litt mening at den ikke tåler vann, i og med at den er en drage. Ja. Bare si at ok, drager tåler ikke vann fordi blodet deres er sånn kjempevarmt. Hvis det havner i vann, så slukker du blodet ditt, og da dør det liksom. Mhm. Den esken der, det var derfor. Ja. I see your point. Yeah! Det som hadde vært kult i spillet her, var om det var en sånn lang rekke med sånne hoppeting. Og så må du aktivere en sånn eske. Men for å få tak i en sånn siste boks som ligger under rekka, så må du ligge foran over de hvite som skifter. Du må kappeløpe med dem for å komme deg til slutten. Mm. Det hadde vært kult. Det er mulig de gjør det også, da vet jeg. Kan gå opp til det. Hold i tellinga. Oh, nice! Mm-hmm. Here we go! Boom. Hva skjedde egentlig med kjæresten til Crash? Det er det ingen som vet. Hun ble bare skrevet ut. Fordi hun var for sexy. Skal jo være barnevennlig spill, vet du. Ja, hun var vel på den Pamela Anderson eller sånt? Ja, hun var vel basert på det, egentlig. Spamela. Og det ble vel for mye, da. Så hun ble jo skrevet ut uten at noen forklarer hva som skjedde med karakteren. Så vi bare lever livet videre og bare teoriserer om ting og ting. De slo opp, kanskje? Ja, det er den letteste måten og det er den enkleste teorien. Og den som gir mest mening. Den letteste delen av jobben er å redde dama. Den vanskelig delen er å leve med sammen. Ok. Det er mye hinder på veien bort. Ser jeg herfra. Japp, best å ta det litt med ro. Hva faen er det? En skarab jævel. Ja, det er en fyr med noen greier. Noen greier!
Men jeg liker at du tok opp det med at du lurer på hva skjedde med dama til Crash. Ja. For det, det er mange som lurer på det. Men apropos bonuslevel, liksom. Mm. Whatever happened to Tama? Fordi hun kom aldri tilbake. Hun har aldri dukket opp senere. Aldri blitt nevnt, heller? Nei. Flash var det bra med søstra si, da. Ja. Da hadde de visst det i starten. Det kunne de bare hatt det til å være søstre helt fra begynnelsen av også. Det kunne de gjort. Men i et godt lukkskapens navn. Nei, ikke gjør... Nei, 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 nei! Ut! Jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør. Dammit. Jævla skal ha B-mann, altså. Skal ha meg fra B. Han fikk meg først å hoppe, så trykker jeg på runding, og da tar han mageplask. Og da ble alt feil. Jep. Og det er fælt når du ser en sånn serie hemmelser, så er det som klart, du vet akkurat hva du skal trykke. Så skjer det noe lite feil i starten, så rekker du ikke stiver etter fingrene at hele rekkefølgen er forandret seg, så bare hopper du av et hustak. Ja. En Assassin's Creed-problem. Ok. Så skal du liksom bare krysse gaten, og plutselig så står du på taket av et hus og lurer på, hva faen skjedde? How did I get? Here. Det var han, karen der, som gjorde meg stresset for at... Ok, sånn skal det gjøres. God tid. God tid. Vi skal ikke rekke noe, liksom. God. God. Nei, men jeg tenkte at du hadde god tid på å komme frem, der. Ja, ja, det har jeg. Uten noe hastverk. Hastverk er lastverk. Det var en fall... Det var en sånn greie. Hjelpes, hjelpes, hjelpes. Der ja. Åh, fint. Ok, det her er terrifying, altså. Ja, det er det. Oh yeah! Vi tar den blå diamanten. Eat your heart out, Sonic! Men vi går ikke i mål ennå. Fuck life! Vi begynner igjen her og går videre i stedet. Fordi det er bedre. Dead living age for losers. I wanna die. Liker at det er sånn spoiler ned i doen lyd når vannet forsvinner igjen. Ja, jeg vet. Gjør ting litt moro, vet du. Det er så bra. Oh. Ok, det var litt for skummelt. Skulle ikke gjort det, ass. Fuck this shit. Men ja. Ja. Egypt. Det er et av mine favorittsteder i sånne historiske greier. Ja, ja. Forstår jo det, for de gjorde veldig mye artig når de levde og klarte veldig mye på det lille de hadde. Det er blant det kuleste som har skjedd i Afrika noen gang, vil jeg tro. Jeg må slutte med det. Ok. Ikke dø som visst inn. Vente litt, vente litt. Bare fordi du har masse liv, så trenger du ikke dø hele tiden. Jesus. Ikke sant? Vi er ikke en katt heller. Er ikke en katt? Det er fem katter i en frakk. Sånt stresser meg. Bevegelige ting. Som skal de jo dytte deg ut og sånne greier. Kjent YouTuber viste seg å være fem katter i en trenchcoat. Det hadde vært kult. Og de fem kattene skulle overta verden. Akkurat som katter har som mål. Gjennom internett. Yes, checkpoint. Deilig. Jeg har hørt det sagt at i Egypt så tilbedte de katter. Ja, dette har kattene aldri glemt. Nei, det forstår jeg jo. En dag, skal de tidlig bli å si. Ok, opp igjen hit. Ok. Yes, helt enig, helt enig. Det... Jeg fucka opp en gang, og da gidder jeg ikke å gå videre da. Ok, opp her først da. Og tilbake igjen. Og opp det igjen. Haha! Åh, I love this level. Det er utrolig festlig å se på, så jeg blir så fascinert at jeg glemmer å prate. Ja, ja. Jeg glemmer å vitse til og med.
Å, se, en feit mann ved siden av et rektaltermometer. Ja. Been there, done that. Ja, en feit mann oppå en vekt har jeg sett mye av. Ja, vært der også. Spillet her, eller brettet her, er mye tålmodighet i seg, altså. Tom Vader har vel også blitt ranket som en veldig vanskelig level. Det tror jeg på. Og et, da en level som ikke er i Clash 1, det er litt gøy. Vet du hva som er en likhet mellom en badevekt og en løk? Nei. Begge får deg til å grine er bra for helse. Hvorfor lo jeg ikke? Jeg vet ikke, jeg er veldig fornærmet. Er du fornærmet? I'm giving you great material! Kanskje dere der hjemme lo? Det håper jeg da virkelig. Men jeg føler jeg drepte den med min reaksjon. Ja. Det er derfor vi bruker laugh tracks, ikke derfor noen sier en vits som man hører på. Så tenker man først, var den morsom eller ikke? Men hvis noen av dere har et laugh track, så kommer det først. Og ikke alle de andre ler, ja, men da ler jeg også, for da er det gøy. Mhm. Så da er det bare å chile. Le! Le for faen! Vi burde ha en sånn der som hopper opp på skjermen. Laugh! Ja, ja. I command you to laugh! Maha! Leave no gem unturned. Nettopp. I'm gonna bang you so hard! Yeah! Bang on! Do the bang dance! Ny boss! Ja, ja. Dr. Engine. Meet Mr. N-Tonic. And together. Sure. You want to go a few rounds? When this is over, we'll see who is obsolete. Dang. Jeg føler det her er en sånn der, en endelig siste oppgjør for å se hvem som står igjen til slutt. Mhm. Det skjønner jeg. Ok, det var random. Oh, look, it's Optimus Grime. Ja. Optimus Crime? Optimus Crime, ja. Hjertes. Wow. Jeg er ikke helt med på kontrollene her. Men det er så litt kult. Det er kult. Au. What's the matter? Couldn't they find a bigger gun? Skjørmeldrik! Wow. Det er helt desorientert. Jeg må flytte meg, pluss at jeg må flytte sikte-greia. Flytter du sikte med en annen spark? Ja. Nei, det gjør jeg ikke. Kaos. Jeg har ikke peiling på hva som skjer. Another Rocket Man! Du vinner, det er det som skjer. Det er sant. You engine! You suck! Ja, for andre gang så suger du. In space, no one can hear you suck! Ha! Live long and suck it. Dick cannon is ready. Let's fuck this pussy. Oh, fy faen. Do some ass, do some ass. Ah. Hjertes. Bare fordel smerten igjennom på det fellet. Når du endelig begynner å dø, så dør alle sammen veldig godt. Det var noen ting er verre enn andre, så derfor så... Ja, det er med krig som det er med Elding. Ja, ja. Hun er alltid litt mer enn andre. Der, ja. Dette er så gøy. Bare se alt bare bli ødelagt, en og en. This isn't a space battle. This is an operating room. And I'm the surgeon. Sånn, ha.
coming up next. Amputation. Fort bazooka! Yep. Takk for hjelpen, lille tiger. De bare kommer, og de bare dør. Og 2-1. Perfekt. Det var mer enn perfekt. Det var en så bra boss fight. Det var det. It's funny how history repeats itself. Yet again, Engine has failed to defeat you. What? For this we must destroy you. Oh, my aching head. I'm not feeling myself these days. So the end is in sight. Gather another 5 crystals, and again you will have foiled my plan. Or will you? Yeah. What are you planning? Yes? Nice, men ja! Neste episode, mere kos! Jeg har ikke noe mer, jeg er helt... Ah, boss fight!